Velkommen til din salgspartner nettbasert kurs, salgsledelse og resultatfokus. Dagens foreleser, Roger Hem, foreleser og konsulent innen salgutvikling, ledelse og resultatfokuserte arbeidsområder. Solid kompetanse over 20 års erfaring innen ledelse, strategiprosesser, merkevarebygging, markedsutvikling og salg. Erfaring fra selskaper som Honning, Sentralen, Tine, Serialia og Orkla, Orkla Ringnes og Orkla Asia, Heselte, Colette Marvel Hauge har gitt meg god forretningsmessig forståelse I Norge så vel som I utlandet. Utdannelse som siviløkonom fra Norges Handelshøgskole, NHH, skråstrek diplomøkonom fra Agder Distriktshøgskole og trives I aktive miljøer, der stor arbeidskapasitet og resultatorientering avgjørende. Deltakere I dag. Hva ditt navn? Hvilken bedrift representerer du? Hvilken arbeidsfunksjon har du? Hvem du? Kursdagen. Praksis. Temaer vi skal igjennom. Salgsledelse handler om å motivere, bygge relasjoner, gi tilbakemeldinger, utvikle selvtillit. Delegere, bygge lagånd, utvikle ansvarsfølelse, lære å lære. Løse problemer, planlegge, trene og praktisere, frigjøre talent. Kundeplattform, fokusere på de riktige kundene. Nøkkelkundebehandling eller Kia Kent. Ex-Henry Ford la om hele bilproduksjonen til en modell T. Forden. Folk kan hvilken som helst modell de vil ha bare det en T-for og den svart. Du gal som legger alle egg I en kurv, passe på den en kurven spesielt. Resultat fokus og mål, ses I sammenheng med bedriftens øvrige mål. Salgsmøter og rapportering, rekruttering. Salgsledelse det område som vi kan kalle markedsorientering og salg, hører ofte sammen. Drift-produksjon, marked-salg, økonomi-personal, noen tar med innovasjon med marked-salg. Honning sentrale nøx. Rent produksjonbedrift til markedsorientert bedrift. Plansjen sier mye om hvor de ulike bedrifter befinner seg, hvordan skal man tenke behov, marked, og hvilket team skal man sette sammen. Starte med et frieri, noen man kunne tenke seg å jobbe sammen med. Planleggingsstadie. Trang fødsel. Hardt arbeidende, uansett rolle. Barn litt fumlete, nystartede selskapet før man finner formen. Voksne mer modne. Nådd livshøydene. X, Coca-Cola og Pepsi, sette frem to bokser. Det handler om forretningsutvikling på styreinivå, hvilke kanaler, markeder, distribusjon. Driftsinvesteringer, sørge for å tette igjen huller for ikke å slippe konkurrenheten for lett inn på seg. Ungdom uredd I de fleste faser tankekors. På styrerommene trenger man også styremedlemmer som ser de ulike faser av livssyklusen, tør å stille de dumme spørsmål. Produktorganisasjonen går ofte I noen S-formet syklus, introduksjon, veskt, modning, skråstrek, metning og tilbakegang. Salgsledelse handler om å fokusere på de riktige kundene, Pareto, kjent Italiens økonom, landeiendommer I Italia, prinsippet 20% av salgsinnsatsen skaper 80% av resultatene anførselstegn erfarne selgere. Vet at dette tilfelle. Det hva Kia Kent Mangament dreier seg om, hvordan ta vare på å pleie de viktigste kundene som betyr så mye, viktig med kundenes historie, ønsket fremtid med kundene. Det betyr ikke at du kan glemme de øvrige kundene, noen strategisk viktige, andre mer selvgående. Har historien på plass? Presentasjon av kampanjen eller det du ønsker å formidle til butikksjefen, kort og presist, kom til poenget, har ikke mye tid. Bygg opp slik temaen I stand til å treffe en beslutning der og da. Skulle det bli for stort volum, sørge for at butikksjegeren har tiltid til at du rydder opp det rom det skulle være mye igjen. Mål? De fleste mennesker gjør både det ene og det andre. Mennesker med større suksess gjør ofte det ene før det andre. Bruk tid på å sette skråstrek de riktige kvantitative mål. Høyt mål? Tilfredsstilleierne skråstrek budsjett. Lavt mål? Min. Mål som de ulike aktører vil kunne være fornøyd med. Realistisk mål skal likevel være noe å streke seg etter. Kun identifisering og behov. Kontaktfunksjoner, ledelsen, planer, logstrategier. Marketing.
messer som aktiviteter, innkjøp, avtaler, kjøp, salg, nye løsninger, besøk på produksjonsbedriften, produktutvikling initiert av kjøper, eller selger, ordrekontor, reklamasjon, analyse og segmentern organisering av ressurser, nøkkelkunde, salg, marked, FAO, varslegevin. Det vil si analysere kundens behov og muligheter, kundeplan, skråstrek, egen palen for hver kunde. Salgsledelse, smarte mål, SWOT-analyse. Ofte et problem I salgssammenheng at mål blir for generelle til fredsstillende skiøkning. Følge konsumprisindeks. Målbar DCS og TAC, de kan gå tilbake og måle volumet, statistikk fra kunde. Ambisiøse kommer ikke til remasiar at vi må dessverre legge ned målsetting til minusvekst. Realistiske, se på kategoriene, neste gang møter veggen. Tidfestimo, ikke I løpet av neste år. Har man ikke en plan for HVP, man står og hvor man vil, så blir det vanskelig å gjennomføre noe. Vi alle oppstatt av å lykkes på en eller annen måte, det å ha en målsetting på hva man ønsker å komme I land med den kunden ok. Planlegging og mangler på dette, da blir et mindre effekt ut av det hele. Systematikk og arbeid disipli. X kjørte med HC Seller skråstrek Sandvika. Nytenkning har man ikke fått til et salg, hør med sjefen. Tenk nytt, andre spør hva han opptatt av. Industrisalg, 70-80% salgskostnader. Konsumentsalg, 40-50% salgsgodtar I den samlede markedsføringen. Betyr avslag av betydelige oppgaver I forvaltningen av de samlede ressurser. Selger avhengig av dyktige markedsførere, og markedsførgerne avhengig av dyktige salgsmennesker. Samhandling meget viktig. Ansvarsfraskrivelse, produksjon hadde ikke gitt sitt, andre I avdelingene fulgte ikke opp.